God dag, god dag. I dag har jeg fått noe I posten. Jeg tror det et webkamera. Det noe sånn kjennetegn på det, som... jeg regner at det fra Wish. Jeg har bestilt et webkamera fra Wish. For I Norge så får du ikke tak I webkamera I det hele tatt. Så jeg skal ha en liten test på at dette her. Skal vi se hvordan dette her fungerer. Det står full HD og greier på det, altså. Så litt morsomt på det bare. Litt usikker på kvaliteten på det, men vi får se. Og henne enda opp hen. At dette har hølt seg I den transporten, det flå ut akkurat noe sånn fælt. Godt pakket inn, men har du hølt seg I transporten, så har du det. Hente en liten sak med som kan bøye og ordne og bedre med. Det plastikk her? Eller ikke? Det plastikk utenpå her, så at linsa ikke har blitt ødelagt I hvert fall, tror jeg. Hvis ikke jeg sitter så ødelegger linsa nå. Nei da. Og plastikk. Plastikk. Ser litt sånn artig ut. Jogger det mikrofon på nå. Skal vi se. Installasjonsstep. Driter da. Det står her at det ørten og trygge ledninger på, men det det ikke da. Installasjonen ganske enkel. Monter kamera der det skal være. Putt inn USB-en. Og la det stå til. Skal vi se. Skal vi se her. Altid morsomt med noe nytt. Jeg har en par til andre ting borti roa her, altså borti roa mitt. Men hvis dette her fungerer som det skal, så hadde det vært jævlig moro. Skal vi se hvis jeg putter den inn her nå. Så jeg slipper å mase så mye mer med det. Skal vi se hvis jeg satt den der. Såpass på det der. Det gikk ikke. Jeg må sette den oppe her. Da det noen ledninger og skitt som dingler litt her og der. Skal vi se om jeg får dette opp og gå. Fy for fenten! Du, seriøst? Ikke kødda? Dette tenkte jeg nå har begynt vi nærme oss... Noe. Tror jeg. Sen, A, E, A. Du, nå ble jeg faen meg litt... nå ble jeg litt rasket over, skal jeg være helt ærlig. Jeg skal snu til videokameraet mitt nå øyeblikkelig. Dette webkameraet her, det har jeg gitt den nette sum av... noen kronestykker før. 200 og noe. 250 kroner ferdig sendt. Nå skal vi faen meg ta oss og skru... Skal vi prøve å få dette kameraet her. Ikke alt andre. Oi. Hvis dere nå ser der, av alle ting. Nå ble det litt mørkt der, ser jeg. Hvis dere nå ser der, nå henger en ledning og skitt I forkant. Nå ser dere da kameraet oppe her. Det lite.
siste, og det er hendig en sak, altså. Nå aner ikke hvordan mikrofonen på det, for all del. Men skal jeg være helt ærlig? Dette webkameraet der, det hadde faen meg helt grei oppløsning, og det var helt grei kamera, altså. Det likte jeg. Jeg har kjøpt mye rart rundt omkring, og inklusiv på Wish. Jeg ser det, det er usett vanlig mye kamera rundt om, webcam som koster skjorta i Norge, altså. Dette ble jeg faktisk overrasket over. Så får jeg ternekast fra 1 til 6, og tror jeg foreløpig uten å ha hørt lyden, det skal jeg... Det får jeg vel ikke gjort til, tror jeg, foreløpig. Han tar i hvert fall ikke inn noe lyd, så sa ikke det jævlig grei. Men bildet, fastnærende bra, altså. Dette likte jeg. Jeg gir det faen meg, jeg gir en ternekast 5 tvert, ja, altså. Ferdig med det. Kost deg, folkens. Helt på slutten av videoen nå har jeg vært å ta opp med det kamera som jeg har fått i dag. Og jeg må ærlig innrømme at jeg har vært veldig overrasket. Det er helt grei, grei bilde. Jeg trenger egentlig ikke så fælt mye til å ta lyden selv, på grunn til at jeg skal bruke dette kameraet her i musikkbua mi. Så da bruker jeg et digital lyd på, fra mikser og diverse og likevel. Jeg ser jeg har en sak oppi her, som er noe gjenskinnsdrit. Så, men det er ikke noe feil med kameraet i den for seg, men altså det er rett og slett bare gjenskinn, for at det er sol oppi Åsvangen her, altså. Men, alt i alt, summa summarum, jeg skal prøve å høre på lyden etterpå, summa summarum, så er jeg relativt fornøyd med kamera som kamera, og de fleste i dag, de bruker eksterne mikrofoner likevel, så det har ikke noe praktisk betydning på litt lignende vei, som da å bruke ekstern kamera, nei faen, ekstern lyd. Men det er godt mulighet at det er hørbart i lyden nå, altså. Så dette der er faktisk å anbefale. Det tok ca. 14 dager fra jeg bestilte det til det kom. Og Elkjøp, altså det her folket der, de får faen ikke noe webkamera eller noen ting før i august, hør det. Noen fikk det i slutten av, eller begynnelsen av juli og greier. Kaoset er fullendt, men dette her var jeg faktisk veldig fornøyd med.